Oslo-dagsregjeringen, vi feirer jo 100-årsjubileum neste år. Vi var de første I verden som startet opp en nasjonal landskogkartlegging, og det vi veldig stolte av. Bakgrunnen for at det startet opp, det var det at det hadde vært veldig sterk hogst på både 17- og 1800-tallet. Det var jo økt industrialisering, det var økt eksport av tømmer. Mange områder så var jo rett og slett avskoget. Så det var jo veldig sterk frykt da, for fremtiden til norske skoger, at vi ikke ville være selvforsynte med tømmer. Ok, vi må finne status, vi må faktisk finne hvor mye skog har vi. Og da ble landskogtaksregjeringen opprettet I 1919. Det klart, da hadde du behov for å ha med både telt, du hadde hest som var med utstyr, så har det skjedd veldig store forandringer I taksten. Ok, jeg tror altså det var helt veldig vis da. Det jo mye utstyr I felt. Veldig mye utstyr. Det alt dette som ligger her, det da laget, det dette her en persons utstyr da. Det startet I felt I 73. Så det ikke så lenge siden, synes jeg. Jeg sakner ikke det å komme ut, men hvis det ikke kom ut, så ville jeg sakne det å ikke komme ut. Det jo en egen type folk som på landskog, ikke sant? Du finner deg ikke hva som helst, altså det som bare har vært I felt I mange måneder alene. Så det blir jo bare en livsstil. Så det ikke noe problem det. Det noe som vi I felt for å komme seg hjem. Jeg ansvarlig for databasene og programmer omkring datahåndteringen. Programmering av feltdatasamlere. Og tilrettelegging av data for forskere og andre brukere. De som jobber I felt, de sender inn data som vedlegg på e-post en gang I uka. De leser inn I databasen og kjører feilsjekk. De permanente prøveflatene, det 22 000 cirka over hele landet. Cirka 13 000 av de blir oppsøkt I felt. Det skulle bli cirka 350 000 fra I løpet av 5 år. Fikk jeg forhandlet meg frem til en 2 ukers feltsesong som jeg har holdt hardt på. De 2 ukene ganske verdifulle. Bedre enn ferie. Navnet mitt Stein Tomter, og jeg har stort sett jobbet med rapportering og bruk av data. Både nasjonal rapportering og internasjonal rapportering. I'm a forest growth and yield modeler. I grow trees virtually. I try to study and observe what the National Forest Inventory data says. And I try with that information to forecast what the forest is going to look like in the future. But in the future, I mean like 200 years. So this is really a challenge. What is fantastic about having NFI data is that it's a long-term systematic survey of the whole Norway forest. So that data is invaluable. You cannot replace it with anything else. You wouldn't be able to make it because it's the continuous effort through all these years that is the value of this data. We can do so many fantastic things with it. My field of work is how to use the field plots together with remote sensing data to get good estimates. And I'm responsible for using the NFI data to estimate the changes in carbon storage in Norway's forest. Our data set is fantastic. I mean, there are people that measure all these trees out, and we have the pleasure to work with these data. Only Landskogtaxeringen can provide this consistent time series. I'm a forester by education, and I'm working now mainly on remote sensing of forests, 3D methods in particular. So I have focused mainly on the use of interferometric SAR or interferometric radar to get the height and height changes and describe the relationship between these heights with corresponding biomass and biomass changes. In this context, the Norwegian National Forest Inventory is very useful.
because we have repeated field surveys on these plots, which means that we have very accurate carbon stock data, which we can use to calibrate models that predict carbon change. Working with satellite-based data is extremely advanced. So it's always new things to learn, and that makes it very interesting. I like to learn new things all the time, and I get that. I walk in the forest. I think that's the best way to get ideas.